Hei og god dag til alle sammen, og til de som har fulgt på Thuniel Podcast. I dag, 27. mars 2023, ropte jeg til mine landsmenn, og jeg har sagt at, hvis du vil legge ut dine annonser, så vennligst å sende til meg innlegget ditt, artikkel på vietnamesisk, eller på engelsk, ellers begge deler. Husk å legge ved ditt bilde, eller din logo, deres firmanavn, telefonnummer. Så vil jeg gjerne å publisere din annonse på min Thuniel AS YouTube-kanal. Du trenger ikke betale noen gebyrer. Thuniel Podcast-kanalen min er i ferd med å ha 1000 abonnenter på YouTube, Thuniel Podcast. Men det er gøy, da en venn av meg spurte meg slik, jeg forstår ikke denne kanalen din. Altså, hva er Thuniel? Thuniel er nåværende etternavnet mitt. Thu er min fødselnavn, knyttet til min fars etternavn Guyen, så blir det etternavnet mitt Thuniel. Hva er det betyr podcast? Etymologi av engelske podcast. Ordet består av pod, avledet fra Apples iPod musikkspiller. Hvor pod betyr bærbar på forespørsel og rundt overføring. Hva er podcast? Podcast er redigerte lydprogrammer som distribuert på internett. Podcasting er preget av abonnementstjenester, der lyttere kan laste ned programmer til en smarttelefon, nettbrett eller lignende enhet for å lytte etter eget ønske. Podcast-teknologi inkluderer også levering av videofiler, men i dagligtale brukes podcast nesten utelukkende til lyd. Podcast-teknologi ble utviklet rundt tidlig på 2000-tallet, men etter at Apple lanserte podcast-appen for iPhone og iPad i 2012, tok den på seg den sømløse, brukervennlige distribusjonsformen den i dag. For kringkastere som NRK og P4 podcast blitt en ny distribusjonskanal for radioprogrammer. Samtidig har de lave kostnadene ved produksjon og distribusjon som gjort det mulig for mange kringkastere, utdanningsinstitusjoner, produksjonsselskaper og mediepersonligheter som tradisjonelt ikke produserer radioer, å begynne kringkaste sine egne podcast. Podcastlytting på vei opp, men fortsatt relativt lavt. I 2017 rapporterte 10 nordmenn at de hadde hørt om podcast, og 14% hadde hørt på en podcast minst en gang i uken. Medieundersøkelsen fra 2018 fant at podcastlyttere i gjennomsnitt yngre generasjoner, og de mer høyere utdannet enn resten av befolkningen. Kategori. Podcastet kommer i mange sjangre og typer materiale. Det kan være produksjoner som har flere kilder. Krever redigering, som dokumentarer om krimserier, eller dybdeportrettintervjuer. Studiosamtaler, eller intervjuer, mer eller mindre forberedte. Eventuelt, lydopptak av forelesninger, eller øvelser. De inneholder også ulike typer innhold, for eksempel nyheter, kultur, politikk, sport, næringsliv, mental helse eller vitenskap. I motsetning til lineære radiosendinger, trenger ikke podcast å tilpasses faste direktesendingsområder. Dette gjør at podcastere kan vie mer tid og oppmerksomhet til nisjeemner enn det som vanlig i tradisjonelle medier. Podcastet har også ofte en mer intim tone enn tradisjonelle radio- og TV-programmer. Disse uoffisielle funksjonene deler podcastet med ulike internettbaserte medier, som blogger og videodagbøker. Som i blogger og livsstilsmagasiner kan skille mellom redaksjonelt materiale og innholdsmarkedsføring være tvetydig. Dokumentarsjangen og bevist krim passer spesielt godt til serieformatet, og de har i stor grad bidratt til podcastens gjennombrudd. Studioprat, portrettintervju og terapeutisk prat også sjangre som egner seg godt til podcastformater, hvor du har mulighet til å bruke mer tid enn med radioformater generisk tradisjonell, og kan skape intimitet på en annen måte for å sammenligne med kjent som strømningsradio. Den politiske eller sosiale kommentarpodcastet har skapt et nytt felt for diskusjon og politisk kommentar. Teknologi. Populariteten til podcastet har å gjøre med måten komprimerte lydfiler distribueres sømløst, podcast, billig
og fleksibelt. Brukere abonnerer vanligvis på podcastprogrammer gjennom podcastappen, på en smarttelefon, datamaskin eller nettbrett. Applikasjonen kommuniserer med en nettside fungerer som en server, engelsk server, for podcaststrømmen, feed, vanligvis gjennom en såkalt RSS-adresse. Adressen peker applikasjonen til arkivet med podcastepisoder, der den søker etter nytt innhold. For utgivere laster podcaster bare opp en ny fil til innholdsfortegnelsen. Altså og inntil nå har jeg beskrevet en del av meningen med podcasten. Den neste videoen vil jeg snakke om podcast-historie. Jeg vurderer å slutte formidling herfra, og jeg på skatter, ser frem til at podcast-lytting har lyst til å få høre mer fra Thuniel Podcast YouTube-kanal. Neste opplasting lydfilene har navn podcast-historie. Jeg vil mine dere om at McDonald Podcast snakker mye om mat, måltid, livsstil og helse. Faktisk, McDonald Podcast-tema er en inspirerende idé, ikke bare en oppskrift. Ellers begge deler av gode grunner. For mer detaljert informasjon om betydningen av podcastet Thuniel, vennligst legg igjen informasjonen og vennlig klikker på knapp «Abonner» eller «Lik»-knappen nedenfor. I stedet for gir meg klemmer med kising. Takk for nå. Hjertelig hilsen fra McDonald's Thuniel Podcast. 27. mars 2023